mine damer og herrer, Jan Erik Kongshaug. Ja, det synes jeg var på tide at også dere blir brakt ut av studio. Hva kreves for å bli en bra studiotekniker? Ja, det kreves tid. Det ikke gjort på et år eller to. Jeg mener, det erfaring. Hvor lenge har du holdt på? Jeg har holdt på en 15-16 år. Og det klart at man... Det mange som tror at man kan begynne å bli en god tekniker med ham, men det helt utrolig hvor mye man har nytt av å lære stadig vekk. Man lærer ikke det på en korrespondansekurs, altså. Nei, men du ikke bare lydtekniker nå for tiden, du produserer også plater? Ja, det gjør jeg jo også innimellom, skal jeg si. På enkelte plater så jeg jo både produsent og lydtekniker, da. Men, og jeg også musiker, så det jo absolutt en fordel når man lydtekniker, at man... Ser du fra den siden? Du må jo høre godt for å være lydtekniker. Det må i hvert fall være en forutsetning. Det jo ganske viktig, ja, å si det. Men du jobber ikke bare i Norge? Nei, jeg jobber jo litt i utlandet også, da. Ikke mye, men jeg kommer jo akkurat nå fra New York. Jeg har gjort et opptak der borte med Keith Jarrett Trio. Så det jo litt morsomt. Men platebransjen såpass internasjonal at det spiller ingen rolle i hvilket studio, om du jobber i et studio i Amerika eller i Norge. Det utøverne som er det viktigste, altså, hvordan om de spiller bra og sånn. Det det fremdeles. Ja. Ja, jeg vet i hvert fall at veldig, veldig mange norske utøvere som har jobbet med deg i studio, bukker og takker i dag, og jeg ønsker lykke til videre. Takk.